disiplene pleide jo også å feriere en del. Hvilken øy var det som var favoritten der? Påskeøya. Påskeøya. Maraluf. Men du kan de ulike dagene i påsken. Langfredag. Kjærtorsdag. Pinse. Mandagen har vi også. Det er korsfestelsesmandagen. Blåmandagen er ikke da. Den er jo karnevalstiden. Er det ikke det? Kristi himmelfarts... noe i du? Sang. Sangtalsaften. Nei, hare tirsdag. Flott! Halloween. Kvinnedagen. Ja, kvinnedagen. Den er også veldig sentral i påsken. Åja, hvorfor det? Fordi kvinner alltid er sentrale. I påskeharen, som Jomfru Maria vil merke. Ja, det har et poeng. Men du vet jo at påskeharen er et symbol på Jomfru Maria. Hvorfor tror du det? Ja. Påskeharen er veldig uskyldig. Barn liker uskyldig. Påskeharen liker barn. Det hørtes ikke bra ut. Det hørtes ikke bra ut. Aprilsnar. Hei! Do you like this one? It's the best. Ellers, tusen takk. You have some on your lips, sir. Yes, yes, it's really so nice. I want to give you a kiss with this. Yes, I do not want to give a kiss with you to this.